Velkommen tilbake til enda en informativ video. Tema for dagens video det er kanskje et av de mest spennende temaer på hele jordkloden, altså norske litterære perioder. Perioden vi skal ta opp i dag, det er nyromantikken, og det var en reaksjon på tida vi kalte for, eller perioden vi kalte for realismen. Realismen, det var en tid der de hadde stort fokus på å sette problemer under debatt, som den danske kritikeren Georg Brandes ordla det. Så det var så å si ganske samfunnskritisk lyrikk da. Noen av de mest kjente forfatterne fra den tida her, det var forfattere som Henrik Ibsen, Amalie Skram, Bjørnstjerne Bjørnson og Camilla Collett. Et dukkehjem av Henrik Ibsen for eksempel er et perfekt eksempel på et realistisk stykke da. Men så kom det et punkt der de var lei av den perioden her, og de hadde lyst til å prøve noe nytt igjen, så da hentet de litt inspirasjon fra romantikken, som var enda tidligere før der igjen, og dro det litt fram igjen med litt inspirasjon, men samtidig vridde om på det og gjorde det til sin egen ting i tillegg. Men det var hovedsakelig å bare gå vekk ifra alt realismen sto for egentlig, og over til det motsatte, så å si da. Som i stedet for eksempel typen dikt som har en viss moral i seg da, de prøver å få gjennom en type agenda, en type måte å endre samfunnet på, og på å lære folk hvordan de burde oppføre seg og sånn da. De ville liksom gå vekk fra det her og ikke ha noen sånne moraler å sitte igjen med etter at du hadde lest ferdig. Det skulle være mer fokus på den individuelle, på det subjektive, hvordan en person følte seg på innsida, og på en måte få ut noen sin indre sinnstilstand da. Det var fokus på at ting skulle være mer mystisk, atmosfærisk, de ville ha følelser, de ville ha fantasi. De synes det ble for kjedelig rett og slett å sitte og lese sånne type analyser av samfunnet da. De vil heller bevege seg vekk fra alle de problemene her, og heller fokusere på det mer kreative da, i historiefortellinger. Og gjerne litt sånn merkelige, rare typen ting som ikke du er vant til å høre om da. Det er liksom om typen tanker som et individ tenker som er utenom det normale på en måte. Eller det abnormale, som de likte å kalle det. Og den perioden her, den varte cirka fra 1890 til 1905. Nyromantikken det er et litt sånn særnorsk begrep egentlig, men det henger også litt sammen med andre begrep som symbolisme og dekadanse. I et foredrag fra forfatteren Knut Hamsun, så ordla han egentlig alt nyromantikken står for, i noe han kalte for det ubevisste sjeleliv. Naturligvis var Knut Hamsun også en av de viktigste forfatterne i nyromantikken, selv om han var en veldig kontroversiell person i tillegg da. Han var jo også kjent for sin sympati med nazismen, og han var enig i den tyske okkupasjonen av Norge for eksempel. Men han er likevel en av de mest kjente forfatterne, og han har noen av de mest leste verkene til dags dato fra den perioden her da. Og egentlig generelt gjennom alle de andre periodene også. Så har han skrevet veldig mange kjente verk da. Det er jo han som kan for å ha skrevet Sult, som mange kanskje har hørt om, der det er en ukjent protagonist som går rundt i gatene i Kristiania og føler på den her sulten sin etter å uttrykke seg da. Vi har også Jeg ser av Sigbjørn Opsfelder, og der også kommer det mer fram et veldig sånn sentralt tema med fremmedfølelse da, fordi at i perioden i romantikken det var jo den tiden der det ble veldig masse industrialisering og modernisering av verden, urbanisering. Man var jo kanskje gjerne mer vant til det type enkle bondesamfunnet her i Norge. Det ble plutselig fabrikker overalt, det ble store byer, folk flyttet fra landet og inn i byene i hopetall. Plutselig gikk folk masse mer velkledde, og det ble en viss klasseforskjell, og oppi alt det styret så følte man seg kanskje litt, at man hadde gått så litt vill, mange i hvert fall. I Jeg ser så får man det her beskrevet av en viss grad, og det ender jo med en setning der de sier noe som at hovedpersonen ikke kjenner seg igjen i jordkloden han er på da. Så om plutselig med alle de samfunnsendringene her, så begynner han å tenke, er det her den samme jordkloden som jeg er vant til? Med tanke på hvor ukjent og hvor masse store endringer det har blitt da. Dette var de verkene av forfatterne som jeg valgte å gå inn på fra nyromantikken, men det finnes jo selvfølgelig mange flere også, som Wilhelm Krag og Nils Collett Vogt. Selv om de hentet litt inspirasjon fra romantikken, så var det også en del forskjeller. Det var egentlig ikke helt det samme i det hele tatt. I den originale romantikken var det mer fokus på religion og nasjonalisme for eksempel, og det er ikke særlig stort fokus på det her i nyromantikken da. Men likhetstrekka var det at de valgte å sette i senter det her med fantasi, det irrasjonelle, det mystiske og det uforklarlige. Det mystiske elementet ser du jo også i maleri fra nyromantikken også, som for eksempel i Edvard Munch sine maleri Stjernenatt fra 1894 og Hvit natt fra 1901. Jeg tror det her er alltid rekk å gå gjennom. Jeg håper dere fikk et greit innblikk av hva nyromantikken handler om, og da vil jeg bare si tusen takk for oppmerksomheten, og takk for meg.